Våre aluminiumskapsler bevarer kaffens ferskhet og 900 forskjellige aromaer. Brukte kapsler kan du samle i egne gjenvinningsposer og levere når du mottar nye Nespresso-kapsler hjem på døra. Du kan også levere brukte kapsler i alle våre butikker eller på posten over hele landet. Se alle gjenvinningspunktene på nespresso.no. De brukte kapslene blir sendt til Norsk Gjenvinning. Aluminium mister ikke kvaliteten når det gjenvinnes, og kan bli til nye produkter om igjen og om igjen. Vi i Nespresso har forpliktet oss til å levere bærekraftig kaffe, og jobber kontinuerlig med utvikling av praktiske løsninger for gjenvinning. Sammen kan vi sørge for nytt liv til aluminiumskapslene.